Ja, da vi på vei for å se en ny norsk zombiefilm, Kurt. Ja, gud. Ja, det er ikke hver dag. Nei, det er Nei. Ikke hver dag. Vi skal på kino. Prosjekt Z. Prosjekt Z, ja. Med blant annet Dennis Storhøy i hovedrollen. Ja. Ja. Eller i hvert fall i en rolle da, hovedrolle er jeg litt usikker på. Ja, det vet vi ikke. Kanskje han spiller seg selv? Ja, jeg tror faktisk han skal spille seg selv. Ja. Så ja, det er litt så spennende da. Få sett en ny norsk skrekkfilm, skrekkomedie. Ja. Og så på kino da, hatt på til, det er vi vel ikke bortskjent med å gjøre så mye. Absolutt ikke. Og kino generelt er vi jo ikke bortskjent med disse dager. Nei, glatt der også. Glatt der også. Det var ikke mye folk her. Nei, det var ikke så mye folk her. Men vi stiller opp. Vi stiller opp. Ja. Men han sa jo at det var 30 billetter solgt eller noe sånt. Ja, så nesten halvfullt. Og det er vel omtrent det de har lov til. Ja. Men hva ser vi her borte? Hva ser vi der? Hva er dette for noe? Her kommer filmen vi har ventet på, Kurt. Ja. Fjokken i flokken. Neida. Se her. Escape from New York. 40-årsjubileum. Digitalt nyreservert. Og det er ikke en ny film? Nei, det er ikke en remake. Nei, heldigvis ikke. Nei. Så den tror jeg vi må... Den kommer det episode om her. Absolutt. Ja. Er du klar med popcornet? Absolutt. Her er det... Double decker. Ja, pantet deg med ordentlig t-skjort her. Selvfølgelig. Jeg har til og med vært og plugget oss til folk som jobber her. Ja. Nå blir vi verdenskjente. Enda mer verdenskjente. Enda verdenskjente. Har du noen tanker om... Nei, det blir spennende å se da. Jeg gleder meg egentlig bare til å se. Det er lenge siden jeg har sett norsk skrekk. Det forrige var vel også... De dødes kjern, som også var med Iben Akeli. Og vi trenger vel egentlig ikke si så mye om hva vi synes om den høyt her nå. Ferdig snakket. Ja, vi kan jo håpe at den er bedre enn den da, i hvert fall. Ikke noen episoden vi skulle ha om den filmen. Nei, den ble avlyst, kanslert på grunn av korona. Et år før. Ja. Yes. Nei, men da ser vi hvordan den her da. Prekkes vi etter filmen. Ja. Jeg heter Anne Kjellro, og det er en stor glede å ønske velkommen til kveldens gjester. Så ble jeg litt inspirert da, til å introdusere dere med litt sånn kallenavn. Så derfor, velkommen til turboregissør Hans Martin Dalsbakken. Barnebokforfatter Iben Akeli og Fredrikstadstjerna fra Camilla og Tyven, Dennis Store, velkommen. Det er veldig flott å ha dere her og gratulerer med premiere og fantastiske anmeldelser. Så du går fra en sommerfilm til å bli en sånn alien film? Ja, absolutt. For å spoile hele det da. Ja, for du liker å mikse litt sjanger her i denne filmen. Og... Ja, det er både god dose humor, og så er det... Ja. Har vi sett Prosjekt Z, vi? Ja. Vi har sett Prosjekt Z. Og ja, hva synes du da? Uten å spoile for mye da. Og... Leder etter episoden. Ja. Det er en kul film altså. Ja, jeg synes jo den overrasket ganske positivt, og den var ganske meta. Meta. Absolutt. Det var veldig mange lag. Flere lag og blad i. Flere lag og blad i, akkurat som løken. Ja, akkurat som magefettet mitt. Ja. Så jeg ble liksom positivt overrasket. Det var liksom en del referanser til en del skrekkfilmer, også absolutt. Litt Tarantino. Mye easter eggs på en måte. Mye easter eggs, for veldig mange av referansene var liksom ikke sånn in your face, da. Så det var liksom litt sånn... Ja, litt smakfullt på en måte. Og så synes jeg selve filmen også var veldig underholdende. Så det var rett og slett en god sånn popcornfilm. Frispust. Frispust, ja. Så det var jo en film som vi har gått litt under radaren for oss, rett og slett. Så få den på radaren din. Ja, få den på radaren din. Og sjekk ut episoden vår om Prosjekt Z som kommer førstkommende onsdag. Eller kanskje den er ute allerede nå. I så fall så finner du den på attackofthekillercast.com. Og så, sånn som alle YouTuberer sier, som vi må begynne å si, da, så må du huske på å like videoen. And subscribe. Like and subscribe. Ha det!